Banen nå borte er så å si helt fin bauset da. Skal vi se en mulig på hodet da. Sånn, ja. Så det gikk fort da. Så hva det var for noe der, jeg vet meg ikke. Men jeg har litt sånn tabletter igjen ennå. Så det var 2 sorter tabletter inne, det var bare en sånn 3-dagerskur, det er jeg ferdig med allerede. Så er det igjen noen av denne her da. Så skal man fullføre kuren da, for jeg vet ikke hva det var for noe som felt altså. Oi. Det var til den, ja. Der. Så Muresund er litt sånn pianospiller. Da går det ned. Nei. Ja. Du liker det der. Ja, det er jo frisk igjen i hvert fall.